Hei, og velkommen til Trøndelag Europakontors webinarserie. Vi har nå kommet til episode 4, og i dag har jeg den store gleden av å få presentere kontorets nye stjerneskudd. Man har ikke kjent deg fra før, det er uansett Ingrid Kjørskift. Hei, velkommen til deg. Tusen takk. Så Ingrid, du skal snakke for oss i dag om EUs taksonomi og bærekraftig finans. Det blir spennende, det blir innholdsrikt, så without further ado, så gir jeg deg egentlig bare ordet. Varsågod. Ja, tusen takk for det, Tor-Aksel. Som du sier, så er det et område der det skjer veldig mye innenfor EU, og mye til det som skjer innenfor EU vil jo også nå norske bedrifter. Noen er omfattet av både nye regler og nye krav allerede, og de fleste bedriftene vil på et eller annet tidspunkt bli berørt til EU sin satsing på bærekraftig finans. Jeg tenkte at vi kunne begynne her med Europas grønne giv. Den er nå, det er 5 år siden nå, den ble lansert av EU-kommisjonen. Og det er et politisk program med 3 hovedkapittel, for å si det sånn. Den grønne given, den skal styre Europa mot klimaneutralitet i 2050. Det skal være et bidrag til å innfri bærekraftsmålene som handler om natur og miljø og forurensning og jobber og mange, mange andre temaer. Og det er også en strategi for økonomisk vekst i Europa. Ren industri, utslippsfri transport, energieffektive bygninger, ny klimavennlig teknologi. Det skal være drivere for vekst og utvikling i Europa fremover. Og det er noe som krever store, store investeringer fremover. Og da gjelder det å gjøre kapitalen tilgjengelig for denne satsingen. Og Europas grønne giv har gått lynfort fra å være en PowerPoint-presentasjon til å bli konkret handling. Og klar for 55, som da du vet ikke er et treningsprogram, men det er lovpakke. Den største og mest omfattende lovpakka EU noen gang har lagt fram, med en hel drøss med altså, konkret rundt 20 nye lover, skråstrekk, lovrevisjoner og innstramminger for å nå målene som er satt i den grønne given. Og i forbindelse med den lovpakka her, så ble taksonomien, som vi skal snakke mer om, brakt inn som verktøy for å styre kapitalen i grønn retning og for å hindre grønn vasking. Og inni en pakke her så ligger det massevis av lover som berører Norge. Det gjelder for eksempel kvotehandelssystemet, det gjelder innføring til karbontoll, det gjelder avskogingsdirektivet, fornybardirektivet og så videre. Og mange av de her lovene og forordningene som har opphav i Europas grønne giv, de vil gripe inn i, eller de vil overlappe med, taksonomien og bærekraftsrapporteringen som vi skal snakke mer om. Og det innføres også krav om opplysningsplikt parallelt med det her. Så alt henger sammen med alt her. Her har oss da presidenten for den nye kommisjonen, som går på en ny periode. Og hun har jo varslet sine kommissærer om at det skal være fullt trykk på å følge opp arbeidet rundt den grønne given. Og hun har jo varslet da at det blir en berg- og dalbanetur når det gjelder energi- og klimalovgivning innenfor EU. Men på dalbane, hva mener du med det egentlig? Ja, du kan spørre Ursula von der Leyen hva hun mener da, men jeg tror hun mener at her kommer det til å bli mange krappe svinger, bratte bakker og stor fart. Så her gjelder det å holde seg fast og være forberedt på tempo. Mm. Og de skal jo levere allerede de første 100 dagene, så skal de levere en såkalt ren industriavtale, som skal følge opp både tema konkurransekraft og industriutvikling og avkarbonisering, altså kutt i klimagassutslipp. Og det er også sagt at det kommer til å bli lansert et nytt klimamål med 90% kutt i utslippene i 2040, og at det skal lovfestes.
Jeg har lyst til å bare spørre litt der. Det står rettferdig inkluderende. Alle skal med. Rettferdig, det er jo litt sånn moralsk språk nesten. Altså, hva betyr denne rettferdigheten? Inkluderingen, er det tvang? Det betyr det ikke. Det betyr at en skal ha et sosialt program som skal hjelpe dem som i møte med nye klimakrav ikke klarer å kanskje betale det selv, eller som ikke har ressurser. For eksempel så handler det om bolig. Så store deler av Europa har veldig høye boligpriser, og vi snakker om en boligkrise i deler av EU. Samtidig så kommer det nye klimakrav til boliger. Og det er jo etablert et sosialt fond som da skal være med på jevn ut, sånn at ingen skal falle utenom. Det er hensikten med det her. Altså, taksonomien skal også være et verktøy for å hindre grønnvasking. Og enten at noe er banker, långivere, forretningsforbindelser, eller kunder og engasjerte borgere, så trenger vi en tydelig definisjon til hva som faktisk er bærekraftig. Jeg tror de aller fleste, både de fleste bedrifter og de fleste privatpersoner, ønsker å strekke seg i retning til at vi får et grønnere samfunn med bærekraftig samfunn. Og da vil vi jo gjerne vite hva som er de rette valgene. Og det er jo ikke nok lenger nå å hevde at noe er bærekraftig. Nå må man bevise det. Og taksonomien og direktivet om bærekraftig rapportering, det er viktige verktøy for å hindre grønnvasking. Det betyr at bedrifter også får ansvar for å dokumentere både sine egne aktiviteter og aktiviteter i verdikjeden. Så taksonomien. Den ble vedtatt til EU i 2020. Og er egentlig et slags felles språk, et system for å klassifisere og for å definere hva som er bærekraftig. Og ideen da er jo at en ved hjelp av taksonomien skal kunne få fram informasjon om hva som er bærekraftige aktiviteter, basert på en omforent definisjon til hva som er miljømessig og bærekraftige aktiviteter. Og da har en da en antakelse om at over tid så vil det være lettere å skaffe kapital til aktiviteter jo mer bærekraftig de er. Det er på et vis da å bruke markedskreftene her til å styre kapitalen i grønn retning. Og gjennom taksonomien så vil du få en harmonisering da til kriteriene for hva som er bærekraftig på tvers av landegrenser, og da tror man også at man kan legge til rette for finansiering til bærekraftige aktiviteter på tvers av landegrenser. Det står her at taksonomien er teknologinøytral. Hva det betyr det? Ja, det betyr at den ikke fremmer en teknologi framfor en annen. En definerer ikke at ja, hva skal jeg forklare deg? Jeg tror du vet hva teknologinøytral er. Men poenget er at ting skal være bærekraftig, ikke hvilken teknologi du velger. Okay. Så det handler egentlig om at man skal bortprioritere enkelte bransjer, at de skal legges bort og ikke andre satses på. Det handler ikke bare om å på en måte lage bærekraftige regler for hver enkelt bransje, da, uten at det skal politisk favoriseres med den andre teknologien. Ja. Det handler om å lage kriterier, sånn at en kan... At du vet er det bærekraftig eller er det ikke, er det innenfor eller er det ikke innenfor. Ja. Det er bra, betryggende. Og taksonomien har da 6 områder, og for at en det skal være en grønn investering, så må det bidra til at minst 1 av de 6 grønne målene blir forbedret. Og du må kunne bevise det. Og i tillegg til at du skal bidra til forbedring på minst 1 av de her temaene, så må det være slik at du ikke gjør vesentlig skade på noen av de andre.
Så det hjelper ikke at du reduserer og forebygger klimagassutslipp hvis du forurenser fjorden, for eksempel. Jeg tenker litt på for eksempel en sånn litt flåsatt greie da, men apropos det her med ingen betydelig negativ innvirkning på andre miljømålene. Mm. Det ble jo kritisert, husker jeg, da det kom det her med at hotellene begynner for eksempel å ta vekk bacon til frokosten, eller at du skal bare bruke håndduken en gang for å spare miljøet og den slags type ting. Tror du det nå en del virksomheter som får litt sånn panikk for at de ser det at miljøsatsingen deres egentlig er litt tynn? Ja, panikk, det vet jeg, men også vet jo det gjennom undersøkelser at blant de bedriftene som sier at man skal innfri eller ha forpliktet seg til å nå Paris-målet, altså at kloden ikke skal varmes opp for mye, så er det en ganske liten andel som har konkrete tiltak som beviselig bringer dem i riktig retning. Så her er det et gap som det må gjøres nå med. Men i alle fall da, bidra til minst ett til de her temaene her, og ikke gjøre vesentlig skade på de andre. I tillegg så er det da visse minstekrav til sosiale og styringsmessige forhold som må innfries. Så i sum, fire vilkår. Altså, for å bli ansett som bærekraftig henhold til taksonomien, så må en økonomisk aktivitet bidra vesentlig til minst ett av de seks områdene, og ikke forårsake betydelig skade på de andre. Så må man oppfylle da minstekrav rundt sosiale og styringsmessige forhold. Og det handler jo for eksempel da, når det gjelder styringsmessige forhold, om arbeid mot korrupsjon, transparens og så videre. Sosiale forhold, blant annet menneskerettigheter, helt riktig. Ja. I tillegg så er det da noen tekniske screening-kriterier som må oppfylles. Og så er det jo for den som skal rapportere, og som er rapporteringspliktig, så er det den her øvelsen som utfører dobbelt vesentlighetsanalyse som står sentralt. Og det er rett og slett en øvelse for å finne ut hvilke bærekraftstema skal man rapportere på. Det hjelper selskapet med å identifisere hva slags tema som er mest relevant med utgangspunkt i hva du holder på med. Og en sånn analyse kan da danne grunnlaget for ESG, eller bærekraftstrategien til selskapet. Og her handler det da om at du skal se på aktivitetene dine fra to sider. Du skal se hva slags påvirkning har du på samfunnet rundt deg og på miljøet. Og på andre siden, hva slags påvirkning har samfunnet rundt deg og miljøet på din virksomhet. Altså er det slik at samfunnet utsetter for risiko, for eksempel. Og hva slags muligheter er det samfunnet eller omverdenen er for ditt selskap da? For det er jo slik da at for noen bedrifter så ligger det kanskje en risiko i klimaendringene. Det kan ligge en risiko i, ja, du skal gjøre vurderinger her som gjør at du kan få en god analyse for bærekraftsarbeid i bedriften. Tenk meg her et eksempel fra Sparebanken SMN. De har gjennomført denne øvelsen og listet opp 19 tema eller vesentligheter som er viktig for dem. Da. Så de har gjort et godt arbeid, altså at det er grundig. Ja, det tror jeg det. Og det er nok også et uttrykk for det som mange bedrifter viser, det er at det her er noe som man tar på alvor. Det her er ikke bare noe som du gjennomfører for å ha krav på en liste. Det her er noe du gjennomfører for å faktisk finne ut hvordan forretningsmodellen din kan eller bør endres. Du identifiserer risiko og muligheter. Det er jo det forretning handler om. Og
så er det slik da, at det her har jo nådd oss til en viss grad allerede. Det er tatt inn i norsk lov et krav nå om bærekraftsrapportering for en del bedrifter. Og det handler om at du skal rapportere altså på miljømessige, sosiale og styringsmessige forhold sammen med den finansielle rapporten, altså årsrapporteringen. Og målet er jo at det skal være nok offentlig informasjon om bærekraftsrisikoen som selskapet er utsatt for, og hvordan selskapet påvirker miljøet og samfunnet rundt seg. Og den informasjonen som en skal gi da, når en begynner å rapportere, den skal være sammenlignbar, den skal være pålitelig, og den skal være enkel å finne. Og dette er informasjonen som de som låner ut penger er interessert i. Ja, for det er litt av tanken her i taksonomien, er det at for at det er jo kommet tvang involvert i taksonomien, annet enn at sånn som gjennom lovverk så skal det rapporteres. Mm. Men tanken da, fra sentralt hold i EU, er egentlig at det, taksonomien skal brukes som et verktøy som skal gå via bankene og gå gjennom verdikjedene, sånn at man kan få sikre at det blir investeringer, altså investeringene gjøres i bærekraftige næringer og bedrifter. Ja, det er hele ideen at markedet ser seg tjent med å vri investeringer i grønn retning i større og større grad. Og for å klare det så må du vite hva som er grønt og hva som ikke er grønt. Så gjennom at du da kan framskaffe pålitelig, relevant, sammenlignbar informasjon, så kan banker og finansinstitusjoner lettere gjøre informerte valg. Og det er jo da en idé om at mer kapital da vil bli kanalisert til virksomheter som er best rustet til å håndtere omstillingen til en lavutslippsøkonomi. Men Ingrid, er det et en-til-en-forhold mellom det som er grønt og det som er profitabelt? Og hvis ikke, kommer det til å være et problem for det? Ja, det er et stort spørsmål. Ja. For det her er jo i endring. Altså, det er jo noen grønne satsinger som er veldig lite lønnsomme, og så er det noen grønne satsinger som er veldig lønnsomme. Ja. Så det er ikke noe enkelt svar på det. Men hele den grønne given er jo basert på at grønn omstilling skal være lønnsomt, så klart. Og ikke bare lønnsomt, men at det skal bidra til innovasjon og nyskaping i Europa. Så det skjer også gjennom de her påleggene som nå er tatt inn i norsk lov, og den grønne omleggingen som EU er en driver for, i at klima og miljø, det har gått fra å være noe som er mer idealistisk og fjernt, til å bli noe som direkte påvirker firmas lånebetingelser. Og de fleste banker og finansinstitusjoner har forpliktet seg opp imot Paris-målet. Og da vil de også bli målt på det. Bare en kjapp oversikt over hva som blir omfattet av rapporteringsplikten. Stadig flere vil bli omfattet. Året i år er det første året norske bedrifter skal rapportere. Og første pulje ut, det er store foretak av allmenn interesse. Det er ikke så mange, det er de store. Og fra neste driftsår da, eller regnskapsår, skal alle store foretak rapportere. Det går ganske gradig fra 2030 her da. Ja, det er det. Det er det. Og det som man skal snakke litt mer om etter hvert da, det er det som kommer til å skje fram mot 2030, og det som kommer til å skje for bedrifter som ikke er pålagt rapportering. Det er, ja, per i dag så er det vel 300-350 norske foretak som er rapporteringspliktige på bærekraft i henhold til den gamle regnskapsloven. Antallet med bærekraftsdirektivet i norsk lov vil øke til antallet rundt 1200 i 2025.
Men som sagt, flere vil merke det her indirekte fremover. Så hvordan vil det her utvikle seg? For det første så skjer det ting hele tiden. Og Finansdepartementet har også sagt at regelverket skal innføres trinnvis. Det vil skje utvidelser, endringer og mer og mindre fortløpende. Og det er litt sånn båten blir til mens du ror her. Og det er veldig mye som ikke er på plass enda. Men det kommer til å skje mye. Ja, og det er en del ting som må forbedres, og som ikke er komplett enda. Så vil du få en smitteeffekt gjennom verdikjeder, og du vil få en smitteeffekt ved at banker og finansinstitusjoner er pålagt noen krav. Det vil også skje en slags smitteeffekt som gjør at bedrifter som ikke er rapporteringspliktige må finne måter å dokumentere bærekraften sin på, fordi stadig flere stiller krav om det. Både kunder og samfunnet og andre har holdninger her som er i endring. Ja, for her har du det med trickle-down-effekten. Mm. Man sitter rett og slett skal gå inn i verdikjeder og så spre seg ut derfra innom banken. Ja. Men er det noe som skjer allerede? Altså, vi så jo at Sparebanken har gjort et arbeid med å lage en utredning for sin egen ESG-rapport på en måte. Mm. Men har du eksempler på det? Ja, det skjer allerede at banker og stiller krav til sine låntakere om dokumentasjon rundt bærekraftsforhold. Det skjer jo allerede. Mm. Og det betyr at det finnes mange forskjellige systemer for det. Mm. Og så er det jo i varierende grad ulike miljøkrav i forbindelse med kontraktsinngåelser og så videre. Og så kan jeg jo benevne som et eksempel her at jeg var sammen med en delegasjon fra Sparebanken i Amsterdam og besøkt den store nederlandske banken ING. De ligger ganske langt frem i sitt bærekraftsarbeid, og de har for lengst begynt å sortere kundene sine, nær sagt, etter bærekraft, og se at de sorterer rett og slett ut bedrifter som ikke har en plan for hvordan du skal drive den grønne omstillingen, og at du klarer å følge opp den planen. Hvis du klarer å ha en plan og forplikte deg på den, og følge den opp og vise at du klarer det, da er du innenfor. Hvis du ikke klarer det, så er du så interessant kunde for den banken. Og de har også bestemt da, at den banken skal ut av kull til neste år, og de skal ut av olje- og gass oppstrømsaktiviteter innen 2040. Så det er ikke noe tvil om at her vil det komme et press fra bankene. Den er allerede i gang. Ja. Og så blir det her forsterket av en flom av lov og bestemmelser. Det er massevis til lov og bestemmelser som griper inn i det her på forskjellig vis. Så kan vi også ta en sving innom at det er og ingen tvil om at det er noe uenighet også da, om innføring og framdrift her. Noen mener at det her går for fort, og det er for mye regulering, og det blir for vanskelig. Det blir for stor rapporteringsbyrde, det blir for mye dobbeltrapportering, og så videre. Og det kommer det nok til å bli. Eller det er det jo allerede. Så, som sagt, det her er pågående arbeid med stort forbedringspotensial fremover. Bare lynkjapt innom Europas grønne giv, at det er jo den som er opphavet til mye av det som skjer, så det er et poeng å huske på hvorfor er oss oppe i denne situasjonen. Jo, det går tilbake til Europas grønne giv og de målene som ble satt opp der, som handler om både Parisavtalen, bærekraftsmålene og ny vekst i Europa. Så er det slik at det finnes et villnis standarder når det gjelder rapportering. Kjenner gufse bare av denne bokstaven som er sammensatt her, nå er det litt tekniske. Ja. Og jeg prøver å holde meg litt unna forkortelsene, men det er jo en egen
egen øvelse i seg selv. Men det en masse standarder som er utviklet til forskjellige bransjer og forskjellige institusjoner. Ideen da at en felles EU-standard skal erstatte dem, og dermed redusere og ikke øke rapporteringsbyrden. Så vil jo den europeiske standarden, den skal da per definisjon være harmonisert opp imot den globale rapporteringssystemet GRI, og det skal også bygge på eksisterende bransjestandarder. Men det er klart, det blir noen gap her. Det må man være forberedt på. Men man prøver da å samle det beste fra det som eksisterer, og ta det inn i en ny standard, som skal sørge for at det rapporteres da relevant, og det relevante plukker ut gjennom dobbeltvesentlighetsanalyse. Og det skal være sant, det som står der. Det skal være sammenlignbart. Det skal være verifiserbart. Og det skal være forståelig. For alt det går jo da inn i en data, i et datasystem, som gjør at man kan, investorer lett kan finne de her dataene her. Så en har jo da en idé videre om at den som klarer da å levere gode data på det her, vil jo da få bedre finansiering, bedre muligheter til finansiering, bedre muligheter for business, rett og slett. Den her trenger ikke dere å lese. Jeg tenkte meg for å vise at det 12 standarder som ferdig. Det de to generelle boksene, og så det 5 tema da på klima og miljø, 4 på sosiale forhold og 1 på styring. De på plass. Det som står helt til høyre der, sektorspesifikke standarder og standard for rapporteringsplikt i SMB og standard for frivillig rapportering for små og mellomstore bedrifter, det kommer. Sektorene først. Det som ligger først i løypa her, det er sektorspesifikke standarder for olje og gass og for bergverk og gruvedrift. Og de vil antagelig komme fra EU-kommisjonen til neste år. Vil det være en liten krasj nå mellom bergverksmålen vi allerede på en måte krever etter norsk lovgivning på de europeiske? Tenker du på rapporteringskravene? Ja. Nei. Det er ikke på rapporteringssiden. Nei, for der er det jo da denne rapportering etter denne standarden er det som da er innført i norsk lov fra og med året i år. Ja. Så ligger nå lista nedover her da. Alt skal være ferdig til 2026 etter planen. Bare si et par år om denne standarden for frivillig rapportering. Den er så godt som ferdig. Den er da, som Davine sier, den er frivillig. Så dette er da tenkt å være et verktøy for småbedrifter, som i dag blir avkrevet veldig mange forskjellige rapporter eller spørreskjema som de må fylle ut. Enten det til banker eller det til kunder og leverandører. Det er det mange småbedrifter som opplever allerede i dag. Og da har man utviklet en frivillig rapporteringsstandard som gjør at småbedrifter skal kunne ha noe å legge frem. Her er vår status på bærekraftsarbeidet. Og det er jo da for å, i håp om at den skal kunne erstatte alle de andre skjemaene som de er nødt til å fylle ut. Den her standarden for børsnoterte små og mellomstore bedrifter, den er også i samme løypa og er ferdigstilt og kommer antageligvis til å være fiksferdig i løpet av første halvår, kommende halvår. Men så, som jeg skjønner, så er det egentlig nyvinninger, det er positivt
for SME-en at denne standarden kommer, fordi at den da egentlig har som mål, i hvert fall på sikt, å senke den allerede eksisterende kravene. Ja. Hvis vi ser det et europeisk perspektiv, så vil dette egentlig lette rapporteringsbyrden for små og mellomstore bedrifter. Det i hvert fall teorien i det. Ja. Ja. Om det blir sånn i praksis, det gjenstår å se, for det vil bli noe dobbelt her også. Mm. Men så kan jeg nå se for seg da, at det kan være, eller det må komme en oppside for små og mellomstore bedrifter som handler om forretningsmuligheter. Mm. Rett og slett at man ved å arbeide med denne type rapporter, klarer å skape interesse for investorer, men klarer å få forretningsmuligheter ut av det. Og dessuten så er det likens her også, at dette er ikke en øvelse der du skal hake av og fylle ut. Dette er en øvelse for å for å fornye forretningsmodell, for å skape en ny business, rett og slett. Det er jo mange bedrifter som allerede er i gang med denne type rapportering. Og de store har jo holdt på med det i noen år. Og så er det et konsulentselskap som heter Position Green. De har undersøkt om de rapportene som blir levert så langt, om de er noenlunde i tråd med å fylle de kravene som den europeiske standarden vil stille. De har sett på som kvaliteten på rapporteringen der. Så de har gjennomgått 400 børsnoterte selskap, inkludert 100 norske. Og de har jo funnet mye interessante ting der. Veldig interessant at 96% av selskapene sier at de har intensjoner om netto nullutslipp i 2050. Altså i tråd med Green Deal, i tråd med Parisavtalen. Men det er bare 32% av dem som opplyser om hvordan konkret de skal investere for å nå det her. Og så er det ganske få som kan konkretisere det de faktisk har gjort. Så det er en del ting å hente her. De her rapportene fremstår også som veldig omfattende, vanskelig å sammenligne, og det stilles jo spørsmål om de tjener formålet. Så det er ikke, du ser at rapporteringen er ikke moden enda, det er ikke nådd modenhetsnivå som det bør ha. Og det er jo en vurdering som det her konsulentselskapet har gjort, at her er det en del å hente. Men at det er noen som er kjempegod på det, og som er innenfor. Mange tog kjenner Draghi-rapporten, rapporten om europeisk konkurransekraft som kom tidligere i høst, og den er ikke nådig mot det planlagte rapporteringsregimet. Det står jo rett ut i rapporten at rammeverket for bærekraftsrapportering er et vesentlig bidrag til byrden av reguleringer som forsterkes av mangel på veiledning om innføringen. Ja. Hvis det blir innført sånn som det, eller sånn som det ligger an nå. Og de har også kalkulert kostnadene knyttet til rapporteringen, og mener da at det vil påføre små og mellomstore bedrifter 150 000 euro ekstra kostnader i året, og at det kan bli opp til 1 000 000 euro for de store selskapene. Ja, det vil jo da være sjanseløst da, for eksempel så nylig at Bayern, for eksempel, de har 99% av bedriftene med seg små og mellomstore bedrifter, så det vil være en kostnadsbilde som egentlig er drepende for en sånn type økonomi. Da. Ja, hvis det er riktig. Mm. Hvis det er riktig. Men det blir jo sett inn noen tiltak da, for å dempe det her. Men jeg skal bare innom høringsuttalesen fra 8 nasjonale organisasjoner som organisere små og mellomstore bedrifter. Det er i Frankrike, Østerrike, Finland, Tyskland, Polen, Danmark og Nederland. Og de representerer over 2 millioner små og mellomstore bedrifter. Og de peker også på at utfordringene knyttet til omfang og kompleksitet, det er så stort at det er helt omholdet for dem å rapportere. Det går ikke. Det går ikke. Så blir det som sagt satt i gang noen tiltak da. Det er sikkert at den tabellen her var så veldig pedagogisk, men det arbeides nå i alle deler til EU for å forenkle og kutte i kravene. For det synker inn at krav om kompliserte, omfangsrike rapporter, det kveler produktiviteten.
Så det å kutte byråkrati og forenkle har jo vært et gjennomgangstema i Europaparlamentets utspørring til kommisjonskandidatene. Så hvis vi ser på det positive her, altså det negative åpenbart rapporteringsbyrden, men det positive er at det går rett vei i hvert fall. Ja. Ja. Det er jo, her er en oversikt over rapporteringspunkter på rapporten for børsnoterte små og mellomstore bedrifter. Og der er jo de obligatoriske datapunkter halvert cirka. Og så for en uke siden så møttes jo europeiske statsledere i Budapest. Og der fikk jo Ursula von der Leyen en bestilling om at EU-kommisjonen skal innen sommeren legge fram en oversikt eller finne konkrete forslag til å kutte rapporteringsbyrden med 25%. Så spør så om de klarer det. De har vært sprø i Ungarn. Det er så ganske fornuftig ut, egentlig. Ja, nei, det er ikke de har så mye Ungarn å gjøre, men de var på krigsstien i hvert fall, alle de som var der. Men at det er for komplisert, må gjøres enklere. Og det her henger jo naturligvis mye sammen med det som står i Draghi-rapporten. Helt til slutt, hva vil bli utfordringen fremover? Nevnte der med at det er en trinnvis innføring, stadig økt omfang og utvidelse. Det betyr at det stadig kommer nye ting. At det kommer til å komme en jevn strøm her med endringer, utvidelser, hva det nå er for noe. Det er ingen tvil om at bærekraftsarbeidet er smittsomt i den forstand at det vil berøre alle. Alle som er i en verdikjede, alle som har behov for kapital, vil bli berørt. Så vil det bli vanskelig i starten for mange, men så vil det også bli kontinuerlige forbedringer, blant annet i form av ulike verktøy som man kan ta i bruk, veiledere og så videre. Og den biten med forbedringer, det er ting som må skje både nasjonalt i Norge, gjennom norske myndigheter, næringsorganisasjoner og i EU. Men mange vil oppleve at det er en rapporteringsbyrde. Det tror jeg det er noe tvil om. Men det å komme da fra at det er en rapporteringsbyrde til at det blir også en forretningsmulighet, det bør man prøve å se som et mål. Så det er noen som ikke vet så mye om enda, men det er jo om taksonomien også da blir koblet til andre områder. Enten det forskningsprogram, type offentlig finansiering, støtte, lån og så videre. Og som en reell utfordring allerede i dag, det er jo at det er et stort etterslepp og sprik mellom norsk lov og EU-lov. Nå har jo utenriksministeren sagt at det skal det tas tak i, og det er en prioritert oppgave å rydde opp i. Men uavhengig av om etterslepet blir tatt, og man kommer noenlunde i rute, så vil du kontinuerlig ha en problemstilling der det er avvik mellom norsk lov og EU-lov. Enten fordi det er tidsavvik, eller fordi det er andre grunner til det. Og så er det også et spørsmål hvordan kommunene og offentlig sektor vil posisjonere seg her, og om de også vil ta i bruk noen av verktøyene her. Så vil det bli overlapping da, og motsetninger. Men det er klart, på bunnlinja her så ligger det to ting kanskje. Det ene, arbeidet for å styre kapitalen i bærekraftig retning. Der kommer det til å være fullt trykk på fra EU sin side. Og det er noe som også merkes i Norge og som vil berøre de fleste bedrifter. Dermed så handler det for mange da, om at en må tenke på risikoreduksjon gjennom både å forebygge klimagassutslipp og tilpasse virksomheten til et varmere klima. Dette går ikke over, det kommer til å fortsette, og det kommer til å bli vanskelig i begynnelsen, men det kan by seg også store muligheter for den som tar dette på alvor, og tar inn over seg at dette handler om hvordan vi skal drive
forretning og skape arbeidsplasser i Norge på en bærekraftig måte, der oss med på å støtte opp under de målene som Norge også har forpliktet seg på når det gjelder klimaet fremover. Jeg tror jeg ferdig der. Tusen hjertelig takk, Ingrid. Det var en grundig presentasjon, men før jeg slipper taket så har jeg fått inn noen spørsmål her. Ja. Så da på det et litt teknisk spørsmål, skal vi se. Ser dere avvik mellom allerede etablerte miljøsertifiseringer, skråstrekk rapporteringer i Norge, for eksempel miljøtårnsertifisering, norske klimaegenskap, ESG, eventuelt eksisterende ISO og EU-lov, altså det som kommer? Ja, det jeg klarer ikke å svare godt på det, fordi da må man inn i detaljene i de ulike bestemmelsene. Den europeiske standarden prøver å ta opp i seg de viktigste tingene fra de etablerte standardene. Men at det vil bli avvik, ja. Og rapporteringsformatet i seg selv er jo ikke avvik. Så det kan jo tenkes at bedrifter som for eksempel har inngått kontrakter der man forplikter seg til å rapportere etter ISO-standard for eksempel, må rapportere dobbelt da. At du blir hengende med flere standarder. Så det vil jo være ting som må løses på et vis da. Right. Og så har jeg fått et litt sånn todelt spørsmål. Det ene er litt med det her med, vi har jo sett at takten har gått veldig fort fra den grønne given ble innført i 2019, hvis jeg husker det første slide riktig. Og så fram nå mot 2030, når det på en måte skal rulles ut med standarder for frivillig rapportering og hele felles pakken. Og da lurer jeg på rett og slett om, vi vet jo det at den europeiske økonomien har vært presset, gjennomført med drag i rapporten og den varslen av man som blinker, så da spør jeg bare, går det her for? Ja, det er mange som stiller det spørsmålet. Ja. Og ser jo nå at det som store utfordringer i Europa er jo tungindustrien. Og veldig synlig gjort gjennom bilindustrien som blør. Og du ser jo konkurser og masse oppsigelser innenfor den bransjen. Så det er jo noen som da mener at dette er en industridreper. Likevel så holder kommisjonspresidenten fast på kursen og sier egentlig at det verste som kan skje nå, det er usikkerhet. Det beste for Europa nå, det er forutsigbarhet og at vi holder oss på den kursen her. Det ligger mange planer på bordet, det er mange investeringer som ligger på vent, og som må nå få utløst de investeringene i grønn retning. Og det å for eksempel utsette utfasingen av forbrenningsmotoren, den skal jo ikke tillates salg av biler med nye biler med forbrenningsmotor etter 2035. Det vil bare forlenge pina for Europa. Og det vil også gjøre at dem som nå har satset på grønt, vil tape. Det betyr jo at investeringene til grønt område kanskje også vil bremse opp. Men dette er en pågående debatt, og den vil pågå fremover også. Det er en politisk debatt. Du tegner altså et bilde der av at vi står med en fot på grotten brygge og en på en båt som er nødt til å satse på. Det kan du si. Ja, det kan jeg si. Slukkende med litt sånn flåsatt kommentar på slutten her. Det var veldig spørsmålet vi hadde fått. Tusen takk for følge. Webinaret fortsetter i full vigør til neste år, så da, hvis det er noen som er litt ekstra nysgjerrig på å høre fra sine da, så er det bare å gå inn på trøndelageo.no og så lese nyhetsbrevet vårt, om du ikke er oppdatert der. Tusen takk igjen, Ingrid, og takk til dere. Ha det bra!